Are Tronseth, blindtrener, nettopp gjort unna en kamp mot Orkla. 12 mål I kampen her, Are, det mye det? Ja, det var mye sjanser egentlig begge veier nå, så ja, litt Hawaii I første omgangen. Føler ikke vi henger helt sammen defensivt der, men gjør veldig mye bra offensivt, og så får vi stramme opp det litt I pausen, så vi fremstår litt mer kontrollert bakover, og så fortsetter vi med det offensive spillet som vi har I første gangen, og det bra. Når vi på vårt beste der, så det veldig bra. Og 9-3, det et solidt resultat mot et Orkla-lag som har vært god I vinter. Så vi tar med oss en god prestasjon I dag. Det kan jo ikke si hva tilfellet etter to forrige kampene våre, Are, mot Tillerbyen og Kolstad. Tillerbyen spesielt var vel ikke særlig oppløftende? Nei, det var gått to kamper uten seier nå. Kolstad-kampen for så vidt ok. Mye bra offensivt, men lugget litt defensivt der også. Alt den var grei, men Tillerbyen der var vi ikke på stasjon på flere ting. Så det var ikke noe god kamp, men en vekker det også. Det går ikke av seg selv. Vi må være med og ha lyst til å spille. Og I dag synes jeg gutta responderer bra. I dag har de lyst til å spille, og da har vi mye gode spillere her. Kom ut I marsjen, skadelista ikke avskrekkende lang, så det konkurranse om plassene her. Ja, da, vi har kun Flakk som på skadelista, så han ikke langt unna han ellers. Så vi har mange som med og bidrar, og mange som melder seg på. Det kommer inn folk her I dag også, som både skårer og bidrar, så vi har mange å velge, og det bra. To nordtrønderske motstandere venter nå, Steinkjer og Verdalen. Vi får noen pekepinner, det verdt. Ja da, vi begynner å se litt hvor landet ligger, og Steinkjer og Verdalen har gjort gode prestasjoner I vinter dem også, så vi får se litt hvordan vi legger an etter dem også. Men det bra, fint med gode motstandere også, de lagene vi møter I serien også, så da ser vi litt hvor vi står an.